tidenes største. Filmmusikk går aldri helt av foten, det var Scott McKenzie på Radio Vinyl. Neste artist, han begynte å opptre I slutten av 10-årene, da vi tilbake på begynnelsen av 70-tallet, og han drømte om å bli artist, og han jobbet for å bli artist, men det tok litt tid, og han prøvde å livnære seg, blant annet med å synge på radio- og TV-reklamer, og så koret han for en del kjente artister, som for eksempel Ricky Lee Jones og Bette Midler på slutten av 70-tallet, før han ga ut sin første solo-LP på begynnelsen av 80-tallet, og senere så har han... kjent brukbart som låtskriver også for Christina Aguilera, Kelly Clarkson, Miley Cyrus, No Doubt, for å nevne noen. Men han jo kjent for en sang fra debut-LP-en sin.
tror det straks tid for nyheter. Før nyhetene som vanlig, vår lille programpost musikkhistorien på et blunk. Og det Peter Nome som tar for seg en av de aller største låtene til sangeren Garfunkel. Kaffetørst? Prøvekjører du bil hos Friedenbø I november, spanderer vi kaffeavtale for hele 2020. Din nye bil finner du hos Friedenbø. Bokk din prøvekjøring og kaffeavtale på friedenbøbil.no/kaffe. Friedenbø. Et trygt valg. Bryllup, babyer og kjærlighetsbilder. Vi på møteplassen får stadig bevis på at det vi jobber med gir resultater. Og vi elsker å ta del av deres kjærlighetshistorier. Du en av dem som fortsatt leter? Prøv oss og opplev forskjellen med seriøs dating. Velkommen til møteplassen.no. Kiwi, de har pinnekjøtt for enhver smak. Hoks og vattner godt først. Lær å dampe under låg til kjøtet slipper beinet, så cirka 3 timer. Da får du et saftig godt pinnekjøtt. Nå får du First Price pinnekjøtt, urøkt og med røykaroma per kilo, 159. Grønn og frisk kålrotstappe, 400 gram, 16,90. Grønn og frisk mandelpoteter uten skall, 1 kilo, 24,90. Ah, det deilig å ha det godt og varmt inne når det kaldt ute. Biltema har det du trenger for å få opp varmen, med et godt utvalg av panelovner, oljefylt varmeovn og varmevifter. Biltema. Hvorfor betale mer? Hos Coprix det fort gjort å spare litt penger. Denne uken får du 30% rabatt på utvalgte bake- og kakemikser fra Toro. Velkommen til Coprix. Frihet. Følelsen av å sitte inn I varmen, kjørende til akkurat dit du skal. Du ser folk måke snø og skrape is. Men du er allerede på plass I setet. Du har varmen I kroppen. Snart så du fremme. Neste holdeplass Lillestrøm. Ah, perfekt. Frihet å kunne velge en buss som går dit du skal, når du skal dit. De gangene du ikke har lyst til å måke frem bilen. Med over 13 000 avganger hver dag I Oslo og Akershus, gjør vi det enklere enn noen gang å reise. Finn din reise på ruter.no. Nå gir SO alle Tromf-medlemmer en eksklusiv rabatt på drivstoff I hele 60 dager. Rabatten 50% høyere enn den som gis I vanlig, og alt du trenger å gjøre å sende koden SO6060 til 2155. Velkommen til ekstra lønnsomme dager hos SO. Ukens middag fra meny består alltid av 4 varer og lages på 20 minutter. Ukens 2 middager svinekoteletter med champignonstuing og torskefilet med ovnsbakte grønnsaker. Og nå får du 4-pakk svinekoteletter til bare 39,90 per kilo og 280 gram torskefilet til kun 49,90 per pakke. Ukens middagsmeny på nett og I butikk. Hvordan blir rørt til tårer I kassakøen? Jo, nå skal du høre. Hallo. Hei. Går det greit? Ja. Hose? Nei, takk. Med Fabel kan du høre de urolige av Linn Ullmann og andre norske favoritter gratis I 2 uker. Prøv selv på Fabel.no. Visste du at Hyundais grunnlegger startet det hele med å stjele en ku av sin far? Rømte fra Nordkorea, og han bidro sterkt til å gjenoppbygge Sør-Korea som nasjon. Så på Hyundai ønsker vi alltid å gjøre ting bedre. Derfor kommer nye Ioniq Electric nå med 32.